Nei, jeg vet ikke om jeg klarer å ta tida mi fra i fjor, altså. Hva er det, da? 1,18. Ja, vet du. Da sprakk jeg litt etter vending, så... 1,16, da. Nei, det har jeg ikke. Da måtte jeg vært... Skal prøve, se hvor lenge jeg klarer å holde holdkosten. Ja, så kutter du liksom. Treninga er... Hva er det? Da har vi litt å prate om. Har du Han er to... Det blir ferdig, da. Jeg er nervøs når jeg blir filmet. Ja. For Hals har ikke vært helt fint på flaske. For dere, Tar du bildet av meg, alle sammen? Ja, nå sitter vi.